Hallo, Force Norway her, og i dag så klarte jeg å slette å megle videoen. Så det var litt dumt egentlig. Men i stedet for så blir det en liten spesialvideo. Vi skal spille mange forskjellige minigames. Jeg skal prøve å få opp til en halvtime med video i hvert fall. Så starter vi, kjører vi i gang med Block Party. Så ja. Det håper det her blir en bra video i hvert fall. Sign. Nei, jeg vet ikke. So sad for you. Her ja. Dun. Dun. ja. Så jeg beklager for at jeg klarte å slette omgjengelig videoen, men jeg kan godt recorde på nytt også. Men jeg kommer i hvert fall med den spesialvideoen her. Jeg tror vi i hvert fall skal spille survival games. Så litt noe annet, og så noe annet. Men vi får se. Sorry hvis jeg snakker sånn, det blir som en stream. Jeg vet ikke hvorfor jeg følte seg som jeg snakket sånn. Men ja. Nei, jeg skal slutte å være sånn. Ok. Redde. Middle. Lime, her da. Nei, jeg kan ikke beatboxe. Purple, her da. GG, eller grr. Her ja, gå vekk. Wow. Grey. Damn it. Come on. Black. Jeg vant ikke. Ja, ja. Men det her var vel bra nok runde der, tror jeg. Så da ses vi i neste minigame. Så BRB. Da er vi tilbake igjen med litt survival games. Da satser vi på at vi vinner det her, ikke sant? Ja. FPS har jeg nå. 100. Ja, jeg legger litt på mappet, skjønner jeg ikke. Skjønner du ikke, ja. Ok. Seriøst, jeg mister sokken min. Det er så dumt, men det er sånne små sokker som bare nesten ikke har. Jeg vet ikke hva det heter. Den er sånn small little socks. Oh shit. There you go. Nå har jeg ikke noe rute, nå bare går jeg random. Må jeg satse på at den ruta her går bra. Det er ikke sånn veldig rute egentlig. Men jeg bare lot det steinsverdet være igjen til den heldige gutten slash jenta slash gammel mann vinner. Nei, ikke teamers. Ikke teamers i hvert fall. Hadde han iron sword? Nei. Nei, samme av det. Sånn, da går vi på han her også. Kom igjen. Come on, man. Come on. You wanna die? Yeah, you will. Yeah, you will. Yes, you want. Yes, you want to die. Very nice. Bare spise den kukken her. Kukken! Hørte som jeg sa. Ja. Not saying that word. Jeg vet ikke om jeg har sammen det. Bare focus on the survival games.
Very good English, yes, yes. Ok, nå går vi bare rundt i ringen her. Nå må vi gå. Ok, her er det en spawn vi kan ta av hun. Come on, bitch. Oh, oh. You wanna die, huh? You wanna die? Oh, takk. And but I am hungry. I am not hungry, you know. Denne runden kan faktisk gå ganske bra. Jeg føler at jeg har drept veldig mange nå. Jeg tar denne. Siden noen ganger så pleier jeg å gå liksom fordi der Iron Sword pleier å være og sånn, og du møter aldri noen der liksom, men her har jeg møtt mange. Så det er jo veldig koselig. Ja. Hvor er dere? Spiser den her i stedet for. By the way, jeg... Hvis Heie ser den her, så vil jeg si... At den texture packen du har er veldig fin. Ja, den er veldig kul. Med det der når det er natt og sånn. Nei, jeg synes det er veldig awesome. Så... Thank you for... giving this for free to people. Jeg tipper på at det er noen nedi der, kanskje. Men vi går inn her og ser om det er noe her, ja. Nei, den er tatt. Det er nært her. Men det er jo oppi her også, da. Hvis det er noe støff her. Ja. Oi, fight tribute. Try boat. Boat. Remaining. Clap alone if you feel like happiness is a fruit. Because I'm happy, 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 happy. Ja. Okay. Okay. Okay, skulle hatt en iron chest plate. Kan vi ikke finne iron chest plate? For me? Ja, da bare går vi ned igjen. Så hvis det er crafting table her, så kunne jeg lagde et brød. Lagde en brødskive. Her er den. Her er den. Jeg føler at jeg spiller ganske aggressivt i dag. Hvis dere skjønner hva jeg mener. At jeg pleier liksom å være litt mer forsiktig egentlig, men nå var jeg litt sånn... Det skal drepe alle. Men hvis jeg klarer å lure han, hun, her. Så går jeg... Ikke lure, men... Hvis jeg kommer her... Så, siden jeg tror det er to personer som driver slåss på det her nå. I'm not sure. Nå er det noen borti... Her... where I'm going? Where I'm going to go? Ok, spis. Jeg legger litt. Come on. Come on. You're son of a bitch. Nei! F***.
Ja, det håper jeg at jeg sensurerte. Men ja, jeg synes den runden er ganske bra, så jeg tar med den nå, jeg. Jeg tenker at vi tar en runde med splegg, og så avslutter jeg denne lørdagskos-spesialen. Så ja, da ses vi med et lite puff, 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 puff. So cute, ok. Nei, jeg bare tullet. Da er vi tilbake, da skal vi spille litt... Ja. Det blir nok ganske gøy. Så, ja. Ok. Relax, relax. Just a game. Games can't hear us. Can't hear us. Us. La. Ok, vi er på siste bane. Nice. Boss, jo. Skjønte, vi er på bossen. Kom igjen, vi skal drepe han her. Vi skal drepe han her! Oh no. Det er en sjanse for at jeg kan komme meg opp igjen. Men... ja. Oh no. Det er fortsatt en sjanse! Nå ødelegger jeg den siste sjansen jeg har. Der ja. Ha! Are you kidding? Kill me? Are you kidding? Fucking... masturbating program. What the hell am I talking about? Okay. Nå ble det veldig stille her, men jeg må få noe av den der. Hvor lenge... det er fire splegger igjen. Why is it so hard? Come on. Ja, men vi tar en runde til her, folkens. Nei, ok, vi starta. Ok. Ok. Let's do this. Sucker. Come on. Simon. Come on. Lol. Lol. Så troll, altså. Ooh. Ah! Oh, you're fucking... what giant name, Valerie... Valerie. Hva heter den her? Valerie Geet. Ok, nice.
Hæ? Det der var litt fake. Fake, hva jeg sier for noe? Det var litt hack, eller? Boom, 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 boom. Boop. Boop. Morty! Nice. Oh. Kom igjen, det har vært veldig stille her, men jeg skal prøve å vinne der. Det er 5 spleggere igjen. Jeg vet, jeg kan holde den inn nå, men hvis du trykker så går den mye, så skyter den litt mer enn gjør når du holder den inne bare. Føler jeg da. Nice. Falt ikke ned nå? Jo. 3 stykker igjen. Er den oppe her eller noe? Hvor er den tredje? Hvor er den tredje? Hvor er den tredje? At det går an. At det går an. Men hvor er den tredje da? Sitter den oppe her og camper? Den som tror skifter den da. Herregud. Hvor i helsikte er du? Hæ? Calm down. Å, der er du. Jævla noob. Yeah! Victory! That felt good. Det føltes godt. Ja. Hvis jeg dør nå. Jeg dør ikke. Wee. Ok. Men ja, jeg tror ikke jeg gjør noe. Jeg tror ikke jeg skal gjøre noe. Eller jeg tror det var egentlig det for denne spesialvideoen slash episode lørdagskos ting i dag. Men jeg håper dere likte videoen. Gjerne legge en like hvis dere... vi ser mer av det her, så snakkes vi, folkens. Ha det bra!